Rissa kommune ligger på Fosenhalvøya i Sør-Trøndelag fylke, og omfatter kyststrekningen nord for ytre Trondheimsfjord til Sjørnfjorden. Rissa er nabokommune til Trondheim, med Trondheimsfjorden som kommunegrense, og grenser også til Nord-Trøndelags fylke i øst. Bare en 15 minutters biltur, samt 25 minutter med ferge unna Trondheim by, ligger Rissa kommune. Flakk-Rørvik er blant Norges største fergesamband, og Fjord 1 frakter tusenvis av hyttefolk, besøkende og pendlere hver dag. Etter 8 minutters kjøring mot vest fra fergeleiet kommer vi til jordbruksbygda Statsbygd. I dagligtale mener man i dag med Statsbygd den sørøstlige delen av Rissa kommune. Denne delen av kommunen har om lag 1850 innbyggere og er kommunens nest største tettsted. Ved Prestelvas utløp ligger museet Kystens arv i idylliske omgivelser. Det er jo båten og bruken av båten som er det viktigste for oss på Kystens arv. Og vi har jo et stort båtbyggeri, en av de største båtbyggerne i Norge. På båtbyggeriet bygges 6 til 8 tradisjonelle åpne trebåter i år. Og så driver vi også og seiler for å vise hvordan båtene fungerer. Og da er det ofte at vi også tar med og fisker med elevene. Og lærer seg hva taugene heter, og hvordan et råseil fungerer. På vertshuset Tinnarosen på Museumstunet kan man få noe å bite i. Like ved museet ligger et utendørs amfi der det kjente spelet Den siste viking arrangeres nesten hvert år. Jeg har ikke tid til å tulle mer med dere nå. En blanding av lokale og mer kjente skuespillere skildrer fiskebondens blodslit og uendelige kamp mot naturkreftene. Nå brukes amfiet også som konsertarena. Her er Vamp på scenen sommeren 2013. På stykket nær Rørvik fergeleie finnes det hellristninger som stammer fra eldre steinalder, ca. 4000 før Kristus. Her kan man med smarttelefon lese inn strekkode og få bakhistorien i videoformat på stedet. Slike strekkoder finner man flere steder i kommunen. Så en kald høstdag så kom jeg på det at kanskje å starte en butikk var artig. På idylliske Buheim gård er kuene i fjøset byttet ut med fruene i fjøset. Veldig artig, veldig givende. Her er klær både til dame, herre, ungdom og barn. Håndverk fra lokale produsenter og mye mer i fin og uhøytidelig atmosfære. Gjerne en møteplass også, hvor bygdas folk og andre kunne komme og ta seg en kopp kaffe og ha det litt trivelig. Fly litt i lag, kose, ete litt, shoppe litt, som vi damer liker. Jeg sier at det har gått over all forventning, absolutt. Nesten 100 ansatte har i dag sitt daglige virke i bedriften ITAB Industrier, som designer og produserer butikkinnredninger. På Kvithull i Rissa bygges det båter i stor skala. Det som tidligere het Fosen Mekaniske Verksteder, ble i 2008 en del av Bergen Group Fosen. Vi har vel knappe 300 ansatte selv. I perioder så er det oppe i 700-800 stykker for å komplettere båtene. Den 6. juni 2013 var det dåp etter ferdigstilling av verdens største gasscruiseferge, MS Stavangerfjord.
enda 3 båter som vi har kontrakter på, som skal leveres de nærmeste 2-3 årene. Det verdenskjente leilighetsskipet The World ble også bygd her. En trivelig arbeidsplass med stort mangfold. Blåskjelldyrking er en ny næring i Norge. Snadder og Snaskum AS har drevet produksjon siden 1980. Skjellene våre er veldig godt mottatt på markedet. Vi har jo vært markedsleder i Norge den tiden vi har holdt på. De er den bedriften som har holdt på desidert lengst av de bedrifter som er oppegående i dag. Vi har faktisk sendt en god del til utlandet, Kina og Hongkong og Shanghai og Beijing. Og kunden i Moskva han er ganske klar på at verdens beste blåskjell kommer fra Snadder og Snaskum i Rissa. Et annet firma som går så det suser i Rissa er PMC Servi Sylinderservice AS. Norges største produsent av hydrauliske sylindere, akkumulatorer, dempere osv. Rissa er den største kommunen på Fosen, med 6550 innbyggere. Vi har også størst vekst. Vi er en del av Trondheimsregionen. Nærheten til Trondheim ser vi på som et stort pluss. I Rissa sentrum finner man alt man trenger i det moderne samfunn. Deriblant bensinstasjon, apotek, kjøpesenter, bilforretning og vinmonopol. Vi ønsker nye innbyggere, og vi legger til rette for tomter overalt i kommunen vår. I sentrum så bygger vi en del leilighetskomplekser som gjør at det frigir en del billigere hus. Den flotte idyllen ned mot strømmen er en godt bevart perle. Straumen renner ut i innlandsfjorden Botten. På motsatt side av Botten gikk det berømte Rissa-raset i 1978, men der er det atter bosetting, åkre og enger den dag i dag. Turløyper er aldri langt unna når man bor i Rissa kommune. Ved å gjøre de eksisterende turstiene bedre tilgjengelige med god merking og mer attraktive ved rydding og vedlikehold, regner man med at det vil ha en positiv effekt på helse og bolyst for alle. For oss med sparkesykler så er jo dette det perfekte skolen. Det er 4 grunnskoler i kommunen. Her er vi ved Åsly skole i Rissa. En av fordelene med en sånn distriktsskole som vi er, det er jo at man har godt med areal. Jeg er ganske glad i skolen her, for det er fint uteområde. Det er mange å leke med. Vi har kunstgresset som vi turner på, spiller fotball. Så har vi noe skatebane. Det er noe kjempeartig. Skolen er ganske nære skogen, så det er greit å holde på å bygge hytter oppi der og leke seg der, og så klatre i trær. Vi driver med utplanting og lager våre egne grønnsaker som vi da tenker å bruke inn mot mat- og helsefaget. Yay! Rissa har også videregående skole, samt Fosen folkehøgskole. Her på Lovely Glass i Hasselvika så driver vi med glassblåsing. Vi lager alt fra små figurer, store og små serier av drikkeglass og servise, til offentlige utsmykninger. Rissa kommune er jo en kjent landbrukskommune, men her er også fullt mulig å drive annen type næringsvirksomhet.
Noris AS er Rissa kommunes egen vekstbedrift. Ut fra Norisbrygga i Hasselvika kan gjester kjøres ut på sjøfiske. Vi har akkurat kommet på land med dagens fangst. Det ble litt av hvert. Det er kveit, og det er sei og lyr og hys. Så når han har ligget i salt nå en time, halvannen, så skal vi ha han inn i røykhuset som står på siden her. Det har vi laget på Noris. Det er resultatet av at vi fikk så mye sild som vi tenkte å røyke. Men så har vi ikke noen plass å røyke det. Og etter litt tenking og prøving og feiling, så ble det røykhuset som vi har her i dag. Det er en sånn størrelse og fasong at alle kan ha det hjemme på terrassen faktisk. Og de leveres over hele landet. Noris tilbyr gjennom konseptet God tid, mat og andre tjenester. I Hasselvika finner vi også Hysnes Helsefort, et landsdekkende arbeidsrettet rehabiliteringssenter for den som er sykemeldt og som ønsker seg raskt tilbake i arbeid. Litt forbi Hasselvika ligger Fevåg ca. 20 minutter fra Rissa sentrum. Fevåg har 250 innbyggere, et godt utbygd hytteområde og blant annet samvirkelag og båthavn. Vi er familien Refsnes. Vi bor på gården Refsnes på en liten bygd som heter Selnes. Men altså, det er nok det å bo i idylliske omgivelser med fjorden veldig nært, samtidig som vi har tilgang til fjellet. Vi har akkurat åpnet en ny kultursti, hvor det er mulighet for alle å ta og gjennomføre søndagsturen sin, samtidig som de får en historietime. Han Olaf sett på krakken sin og kikker ut til glaset. Kommunen er ledende i fylket når det gjelder de tunge produksjonene melk og storfekjøtt, og blant annet de største når det gjelder gris og fjørfe. Det er spennende å drive for deg selv. Jeg synes det er veldig engasjerende å se resultat av det du gjør, og få arbeid med dyr da. Ungene stortrives på gård. Jeg tror nok unger som vokser opp på gård får lære ting som villaunger ikke får lære. De blir mer praktisk. For han har kjøpt seg ny traktor, rød og blank setor med leseapparat, sett og venter på at folk ser. Og stekker innom for en traktorprat, går og gleser på bruken. Og setor står og venter på noe, han kjøpt seg ny traktor. Nå skal det pinadø bli ordning her på gården. I Rissa er det til sammen 75 hentepunkter for melk, og en samlet melkekvote på ca. 14,2 millioner liter. Det er melkerobot i over 20 fjøs, og dette er helt i teten på landsplan. De siste årene har bøndene investert stort med samdriftsfjøs. Her står vi jo i ett av eksemplene på et samdriftsfjøs som har fått det til. Gjennom nøkterne investeringer, godt samarbeid og god kommunikasjon. Og det er et aktivt fagmiljø, både fra kommunens side, og det er et aktivt fagmiljø i bygda, med mange dedikerte og flinke bønder. Hus for kalkun- og kyllingproduksjon har også blitt populært. Det er veldig godt å komme seg ut til landet der det er gårder og traktorer og lite trafikk og mye trivelige folk som har god tid. Gå ut om døra og sette seg på brygga her og fisk. Det er jo helt suverent. Har en frokost. Jakt også, selvsagt. I fjor så skjøt jeg en tiur rett ovom huset her, og den ligger nå i fryseren klar til å etes opp. Det er flere gode fiskevann i kommunen, som her i Lauja på Hermstad. I Skaudalen
finner vi den populære lakseelva Skauga. Langs Sørfjorden ligger Husbysjøen. Jordnær lykke for meg det er å få gå ut i skogen rett utenfor stuedøra mi, plukke den blåbæra, bringebæra og tyttebæra jeg ønsker å ha på brødskiva mi eller til pannekakene, eller lage en nydelig bringebærterte. Rett utenfor stuedøra, og det her er gratis alt sammen, i tillegg til at vi har fantastisk utsikt. Her kan du gå rett ut i sjøen og ta opp middagen din, eller gå ned på kaia bare og så legge ut noen krabbetein, og så har du litt krabbe til kvelds. Nydelig. Siden 1986 har Aune Byggvare AS levert trelast og andre materialer til hus- og hytteoppsetting. Bedriften har bevist at det er mulig å nå en omsetning på 20 millioner selv på en liten plass som Husbysjøen. Watching the sun go down as the coast guard put on the lights, and all the people in the boats could see. Sommeren i Råkvåg innerst i Sjørnfjorden byr på flotte opplevelser. Råkvåg er kåret til ett av de 20 best bevarte og vakreste tettsteder i Norge, der historie og kultur, byggeskikk og tradisjoner, kulturvern og reiseliv er vevet tett sammen. På Salteriet så har vi kaffedrift og bryggestillinger som har salg til både brukskunst og bildende kunst. Samtidig så har vi jo bandrom til ungdommene som vi har bygd opp nå. Før i tiden var det fullt av fiskebåter på Vågen. Nå er det småbåthavn her, og ting er lagt til rette for de besøkende. Sånn at det er bare for alle å komme og ligge her. Har strøm og tilgang til toalett og mulighet for dusjing. I Råkvågen har vi siste helga på julien bestandig en festival som heter Anno 1930. Da har vi sildnotkast, vi har kosseri om gammeltida, og ikke minst så har vi Sjøna teaterlag som setter opp skuespill, som er friluftsteater. Der er det bare å komme. Vanvittig morsomt, og vanligvis Hans Rotmo som har skrevet spillene. Vi har et veldig rikt kulturliv i kommunen vår. Over 4000 innbyggere er med i de over 160 frivillige lag og organisasjonene som vi har. Vi har 7 aktive revy- og teaterlag. Vi har 6 kor. På landskjøtterstevnet nå i sommer så har Ressa den største delegasjonen av alle i Norge. Vi har nye barnehager, vi har et nytt helsetun. Og vi har nettopp begynt å bygge en ny idrettshall på Statsbygda, sånn at vi har 2 idrettshaller. Vi ønsker alle besøkende og nye innbyggere velkommen hit til Ressa.